Veldig kjekt å være her i Sandnes og besøke Nytt Liv Sandnes. Og jeg heter jo fortsatt Leif Bjarte Nehus og bor fortsatt på Jæren. I sammen med min fantastiske frue og stortrives med det. Halleluja. Dessuten ble jeg en tressenkemann nå i 4 uker, for jeg har en kone som skal til Nederland og besøke min kjære datter og barnebarn. Sånt er det. Så da er det bare poteter og sild. Livet hardt. Men jeg skal klare det òg. Halleluja. Jeg ønsker å ta dere med i en veldig kjent beretning. Det er en beretning som står i 2. kongebok. Det er Kvinnen fra Sjuene, heter den beretningen. Den står i 2. kongebok, kapittel 4. Vi skal ikke lese alt som står der, for der er det vel som kan 30-35 vers, den beretningen omhandler. Vi skal lese innledningen der. Og er det sånn at dette kommer på YouTube, så kan du ta en titt på talen. Og det kan jo være at vekk opp igjen din døde drøm, eller noe i den duren der. Men vi tar og leser litt grann fra 2. kongebok, kapittel 4, og så leser vi fra vers 8. En dag gikk Elisa over til Sune, en velstående kvinne som bodde der, nødde han til å ete hos seg. Hver gang han siden dro forbi, tok han inn der og fikk seg mat. En gang sa hun til mannen sin, hør her, jeg vet at han som stadig drar forbi oss, han er en hellig Guds mann. La oss mure opp et lite takkammer og sette inn der en seng for ham, et bord, en stol, en lysestake. Når han så kommer til oss, så kan han ta inn der. Så kom han dit en dag og tok inn på takkammeret og la seg der. Så sa han til Gehazi, tjeneren sin, kall på den humanistiske kvinnen som bor her. Så hentet han henne, og hun sto framfor ham. Han hadde sagt til ham, si til henne, du har gjort i stand stor umak for vår skyld. Hva kan jeg gjøre for deg? Kan jeg tale til kongen om noe for deg? Eller til hærføreren? Hun svarte, jeg bor jo her, midt iblant mitt folk. Så sa han, hva kan jeg da gjøre for henne? Gehazi svarte, jo, hun har ingen sønn, og mannen hennes er gammel. Da sa Elisha, kall på henne. Så kalte han på henne, og hun kom og ble stående i døråpningen. Profeten sa, neste år på denne tiden skal du holde en sønn i dine armer. Men hun svarte, nei herre, du skal ikke lyve, du Guds mann. Lyv ikke for din tjeneste kvinne. Amen. Halleluja. En fantastisk historie, så fortsetter vi jo utover da. Så vi skal gå litt gjennom det. Dette er jo en veldig merkelig beretning. Og vi kan jo tenke oss, når vi leser dette, hva i all verden forteller dette oss? Og det er ofte sånn at vi leser i disse gamle, eller det som disse gamle profetene, og i kongebøkene. Hva i all verden forteller dette oss? Men jeg tror, venner, at det er veldig mye av det som de opplevde, veldig mange av de tingene som de opplevde i hverdagen, det tar det også inn i vår tid, inn i våre situasjoner. Og nå leste man Melissa her, Anne, at han tok inn hos en velstående dame, og der fikk han kaffe og mat og sånne ting. Ikke noe så spesielt med det. Men en dag så sier denne dame til mannen sin, jeg vet at det er han som traff forbi her, han er en hellige Guds mann. Og alt begynner med dette, venner. Når Gud gjør noe, så begynner det med at han reiser opp kvinner, han reiser opp menn. Og jeg liker dette uttrykket her, Anne, at det er han som går forbi her. Han er en hellige Guds mann. Og nå har vi gjerne det uttrykket også i våre dager. Dere som var på, for eksempel, på konferanser i sommer, Sarensdal eller nede på HV, hørte at flere talere nevnte, når de titulerte andre forkynnere, at det er en Guds mann, det er en Guds kvinne. Og jeg synes det er en knallsterke titel å være bedre av. Han er en Guds mann. Hun er en Guds kvinne. Det var ikke noe spørsmål om han var en stor profet eller noen ting sånn noe. Men det var at det er han som går forbi her. Han som kommer denne veien.
han som går med sykkelen og ser. Vi hadde vel gjerne ikke sykkel den tiden. Han er en hellige Guds mann. Tenk om det vitnesbyrdet hadde begynt å prege ditt og mitt liv. Kanskje på arbeidsplassen, eller i nabolaget. Kanskje vi ikke visste helt hva det hette for noe. Men vi visste én ting. Han er en hellige Guds mann. Hun er en hellige Guds kvinne. Hun som ble kommet denne veien. Hun som drar forbi herrene. Hun som tar toget. Hun er en hellige Guds kvinne. Og hør meg, når jeg ser for meg noe her, det er at Gud vil i den tiden vi lever i ha et brennende og et hellig folk. Og han begynner med den enkelte av oss. Og så gjør han oss til et brennende og til et hellig folk. Sånn at vi blir Guds menn og Guds kvinner som er tiltenkt å være. Han som går forbi her, han er en hellige Guds mann. Hun hadde ikke bare hørt store ting om Elisha. Hun hadde ikke bare merket, men hun hadde merket det. Hun hadde kjent det. Når Elisha var gjennom, eller innom hjemmet der og spiste vafler, så merket hun at denne mannen hadde med Gud å gjøre. Det var ikke bare det at han satt der og fortalte om store ting han hadde opplevd med Gud, og store ting han hadde gjort for Herren. Men hør, nå er det en Guds mann, nå er det en Guds kvinne. Så kjennes det i ånden, venner. Amen. En trenger ikke så veldig mye presentasjon. En trenger ikke så veldig mye reklame. For det merkes i ånden. Når det er en Guds mann, det er en Guds kvinne, venner, så merkes det. Og hvorfor var Elisha en Guds mann? Jo, han var en Guds mann i den tiden han levde i. Og det er veldig interessant når du leser kongebøkene. Hvor vi ser at profeten Elia og Elisha var profeter som ble reist opp av Gud, og som var med og rustet i nasjonen. Og vi kan lese historie på historie, venner, hvordan de kom inn i folks hverdagsliv og gjorde store og mektige ting for Herren. Og hvorfor var Elisha en Guds mann? Hvorfor opplevde han det han gjorde? Jo, for at han, holdt på å si, fra han, veldig tidlig da, fra han var en disippel hos Elias, så hadde han funnet tonen eller melodien i kristenlivet. Og hør, venner, vi opplever å bli født på ny. Vi opplever å bli døypt i vann. Vi opplever å bli døypt i den hellige ånd. Og det er knallbra. Det er fantastisk. Men det er en annen ting som er veldig viktig for oss som er kristne å få tak i. Og det var det som Arel talte om den 18.8. En fantastisk tale. Og har du ikke hørt den, så må du inn på YouTube og finne den. Der ligger han. Og han heter Hvor mye vil du ha det? Der taler Arel om denne indre lengselen, denne indre brannen, denne stadig hungeren etter mer av Gud. Og Elisha, han var en sånn person. En person som hungret og tystet etter mer av Gud. Han ble kalt av Elias. Og Elias sier til Elisha, kom og følg meg. Og helt ifra den stunden, og så brant det en ild i Elias indre, eller Elisias indre. Og vi kjenner til historien. Han kom jo fra Storgård. Han slaktet Storgård, for han kom jo fra Storgård. Og jeg ble kjent med Storgårdet. Halleluja, jeg bor på Jæren. Og gifte meg i kona som kom fra en av de aller største gårdene i Hå kommune. Norges største jordbruksk kommune, men jeg er ikke bonde. Halleluja, jeg faktisk kan bare peke huset. Så. Ta venner, skal vi få tak i det som Abel talte om? I den fantastiske talen som han holdt den 18.8. Skal vi få tak i ilden i kristenlivet, brannen i kristenlivet? Skal vi få tak i det som Gud har for oss, både individuelt og kollektivt? Hør, det ligger ikke på metoderne. Vi må ta et oppgjør med fortiden. Vi må ta et oppgjør med det som vil binde oss. Ja.
Vi må ta et oppgjør med de små revene. Som det står om i Høysangen. Disse små revene som vil ødelegge vår glede og vår vekst i Herren. Og det var det Nisja her gjorde. Han tok et oppgjør med det som ville binde han. Så begynte han å følge Elisha. En fantastisk historie. Og jeg tenker på det. Når Elisha ble kalt til profet, så var han på åkeren og pløyde i et tolvspann oksapar. Han gikk bak oss. Så kom Elia ut på åkeren, kastet kappen over han og sier, følg meg. Det var en annen mann i tunet. Mange hundre tusen år etterpå, til å se, mange år etterpå, som var ute og pløyde bak en hest. Og så taler Herren til ham, mens han går og synger på en sang. Jeg husker ikke hva sangen heter. Jesus, Jesus søte foreningens mann. Yes. Halleluja. Så jeg satt og lurte på, skal vi kjøpe en hest, eller skal vi kjøpe en okse? Det var 5. april 1796. Fantastisk. Fantastisk. Men da kom det et punkt. Og vi kan lese om det i kapittel 2 i 2. kongebok. Elias han vet at hans tjeneste går mot slutten. Det er altså et generasjonsskifte som er nær forestående. Og det sies at det er alltid den vanskeligste tida i det som Gud gjør. Det er når det kommer et generasjonsskifte. Det er når det som har blitt brukt av Gud går vekk eller går bort. Og den andre da skal prøve her å overta. Så det var en veldig spenning. Men Elias han hadde denne hungeren. Han hadde denne lengselen. Han hadde denne brannen. Og han visste at det er jeg som snart kommer til å stå her. Og det er jeg som må bringe Gud ut til folket. Og skal jeg bringe Gud ut til folket, så må jeg få tak i det som Elias har. Jeg må få kjenne den kraften. Jeg må få tak i det samme som han har. Eller så nytter det ikke. Det lå ikke på metodene. Det lå ikke på hvordan han gjorde tingene. Men han kjente på, jeg må få tak i det som Elias sa. Eller Elias sa. Om alle andre går sin vei. Om alle andre stikker av gårde. Så kom jeg til fulle han. Og jeg kom til fulle han tett. Men da, det var en hunger. Det var en tyst. Det var en lengsel som brant i hans hjerte. Det var et rop ifra Gud til hans indre. Og jeg tror at det er noe av det viktigste i våre liv ennå. Vi skal be, og vi skal stå på. Men jeg tror at Gud vekker opp i en gamle drømmer her i kveld. Og Elias sier til Elisha, hva du vil, Elisha? Og da svarer Elisha, det jeg ønsker, det jeg vil ha, det er en dobbelt del av min ånd. Halleluja. Hør venner, det har gått mennesker foran oss. Det har vært mennesker som har stått oss nær. Som kanskje har hatt mer av det som du og jeg har. Men jeg kjenner på den lengselen her i kveld. Ga du han mye, ga du hun mye, så vet jeg Herre, gi meg en dobbelt del av den ånden. Gi meg en dobbelt del av den kraften. Gud, la meg få kjenne det. La meg få oppleve det. Det var hele hans lengsel. Det var hele hans rop. Gud, gi meg en dobbelt del. Og jeg tror når han stod der. Jeg tror kanskje han kjente på fattigdommen. Han kjente gjerne på frykten. Jeg vet ikke hva han kjente på. Men det var en lengsel i hans hjerte. Det var et rop i hans hjerte. Han ropte. La meg få en dobbelt del. Det var hele hans lengsel. Og hør, Elisha fikk det han var. Elisha fikk det han var. Det var det som gjorde at han bar denne flotte titelen. At det er han som går forbi her. Han er en hellige Guds mann. Og denne damen, denne velstående damen som vi leste om. Hun sier til mannen sin.
Jeg tror vi skal bygge et rom på loftet. Så kan vi sette inn en seng til han. Et bord til han. Vi kan sette inn en stol til han. Vi setter også inn en lysavstake. Så kan han overnatte her. Jeg tror, venner, at tonen og melodien i kristenlivet er noe mer enn å være frelst. Å oppleve Herren på den måten. Det er i seg selv det aller viktigste. Men når vi er frelst, venner, så tror jeg at vi må ha noe mer. Som jeg nevnte tidligere, så trenger vi hungeren. Vi trenger lengselen i våre liv. Men jeg tror også det, venner, at vi må kjenne tonen av det profetiske i våre liv. Ja. Det var derfor denne velstående dama sa til mannen sin, la oss bygge et rom for ham. La oss innby ham. La ham få komme her og bo. Hør, min venn, en menighet, et fellesskap som har plass for det profetiske, det er en menighet i bevegelse. En menighet som innbyr Guds menn, og innbyr Guds kvinner, det er en menighet i bevegelse, venner. Amen. Når denne dame hadde plass til profeten i sitt hus, så skjedde det noe. Gud, han gjorde noe. Og hør, hva profeten sier til sin tjener. Undersøk, hva er det hun ønsker for noe? Hva er hennes hjertes lengsel? Skal jeg gå til kongen for henne? Skal jeg gå til kommandanten for hæren for henne? Hva mener, hva er det du ønsker for noe? Du har gjort stand et veldig flott rom til meg her, Anne. Så undersøk, hva er det noe jeg kan gjøre? Og så står det så fantastisk at denne dame og mann var barnløse, står det. Og det var en sorg i hennes indre. Og det virker nesten som om hun var for beskjeden til å si det til ham. Men så leverer profeten et himmelsk budskap til henne. Og sier til henne, på denne tid og neste år så skal du ha en sønn i de lammer. Tenk for en hilsen å få. Tenk for en hilsen å få. Sikkert mange av dere som har opplevd å få en profetisk hilsen. Kanskje du har vært en på Ulkedal. Kanskje du har møtt veggen. Så har du kommet en bror, eller en søster, eller du har hørt et budskap fra talerstolen. Og du kjente at det var en profetisk hilsen. Du grep tak i det. Og du kjente at du reiste deg på denne profetiske hilsningen. Tenk for en hilsen du fikk. Om et år så skal du ha en sønn i dine armer. Du tenkte først, det må jo bare være tull. Nå skal du ikke liksom bløffe for meg her. Nå, Elisja, nå skal du ikke gå over streken her. Dette er såre ting. Nå skal du ikke strikke strikken for langt her. Men hva Gud, så gikk profeten disse ordene. Tenk for en hilsen å få. Og jeg tenker på hilsninger som kom til meg og deg. Hilsninger som kom til menigheten. Sterke hilsninger. Hvor man hørte det ble sagt i ånden. Om et år så skal de barnløse ha barn. Åndelige barn. Vektelsen skal bryte igjennom. Hør vel når man har vært på møter. Man har hatt møter. Og man har kjent at den hellige ånd har blåst over oss. Vi har vært på møter på Gud. Har møtt mennesker på en kraftig måte. Ja. Og vi har kjent med våre bærere av en hellig ild. Og jeg tror, venner, at Gud har kalt oss til dere bærere av en vekkelsesild. Amen. Amen. Og jeg tror at når denne dame fikk dette barnet, så kjente hun gleden i sitt hjerte. Og når hun bar dette barnet, venner, så var det som hun bar Gud i sin ærmer. Fordi hun visste at dette barnet ikke bare var født på en naturlig måte, men dette barnet er født i Guds ord. Det er født i det profetiske ordet. Det er bar i sin arme. Det var gitt henne av Gud.
så sier han noe tragisk. Så sier han noe tragisk. Gutten er vokset opp. Så kan vi lese om at gutten plutselig får vondt i hovedet. Hør, gutten som mor og far hadde frydet seg over. Gutten som mor og far hadde gledet seg over. Barnet som var gitt av Gud. Barnet hadde blitt større. Og det var nå foreldrene skulle kjenne velsignelsen av barnet. Gleden av hans arbeid. Gleden over samtalerne. Plutselig så dør gutten på morens fang. Og jeg synes så Herren tydelig viste meg. Barnet som på mange måter har dødd på vår fang. Hør, man har kjent på ilden. Man har kjent på brannen. Man har kjent på kraften. Man har kjent på den boblende kjærligheten til både Gud og våre medmennesker. Og hør ennå. Vi kalte dere bedere av dette guddommelige livet. Men så så jeg hvordan ilden, hvordan brannen, hvordan kraften døde hen. Det som var livet, det som var kraften, det døde liksom bort. Og jeg tror aldri, venner, at når vekkelsen brant i byer og bygder, i vårt vidstrakte land og langstrakte land, så var det aldri Guds vilje at denne ilden skulle slukne. Det var en vekkelsebarn som var født i smerte. Det var et vekkelsebarn som var født i tårer. Det var et vekkelsesbarn som var født i det profetiske. Men denne dame visste hvor hun skulle gå hen. Halleluja. Kjenn at livet, gnisten, er vekk i våre liv. Så det er godt å vite hvor vi skal strekke våre hender, hvor vi skal rette vår røst til. Halleluja. Og det står i denne teksten at du trog av gårde, du salte opp esel og trog av gårde for å treffe profeten. Det var jo profeten som hadde talt. Og jeg kjente det min rett at jeg skal ha dette barnet. Enda alt håp var ute. Det var jo døden, venner. Hvorfor var du heller ikke til en fin begravelse? Hvorfor bar ikke profeten om å bli med i en fin begravelse? Men det står så fantastisk. Hun la gutten i profetens seng. Et fantastisk bilde. Hør, venner, det var tider i vår liv. Hvor vi kjenner at det som Gud har talt til oss. Det Gud har kalt oss til. Det kan ta noe tid. Da er det noen veier å gå. Men vi kan ikke annet gjøre. Det med å legge alle i den profetiske sengen. Dere forstår bildet. Hun kjente at dette er min rett. Jeg går til profeten. Så vil jeg se hva han gjør for noe. Det var en nød i hennes hjerte. Hun reiste av gårde til profeten som var på Karmelfjellet. Og det står at hun kastet seg ned foran profetens hender og sier til ham, mitt barn er dødt. Hør, venner, vi kan oppleve veldig mye herlig og sterke ting. Men vi kan aldri styre ved Gud. Og profeten han sier det. Ja, det står faktisk det. Herren har skjult det for meg. Han har ikke sagt det til meg. Han så ikke alt han heller. Gud har ikke vist henne at barnet var dødt. Men denne kvinnen, hun kommer med sin sterke nød, og så forteller hun den tragedien som hadde inntruffet. Og da sier profeten til sin tjener, Gehazi, bind opp om deg, ta min stav i hånden og gå av sted. Møter du noen med veien, så hils ikke på deg. Hilser noen på deg, så hilser ikke tilbake. Kjenner vi igjen noe her, ifra når Jesus er nødt i sitt. Hør,
venner. Vi må ha et budskap fra Gud, venner. Så har vi ingen grunn til å være overlegne. Vi har ingen grunn til å kneise med nakken. Et budskap fra Gud, venner, det er noe mer enn ord. Det er noe som brenner i våre hjerter. Det var en tøff beskjed, Elisha. Elias ga, eller Elisha ga tjeneren sin. Møter du noen med veien, så hils ikke på dem. Hilser de på deg, så svarer de ikke. Hør, veldig mange av de tingene som Gud ønsker å gjøre, de sløses vekk på veien. Fordi vi snakker det vekk. Vi diskuterer det vekk. Vi setter ned at det aldri skal lide utvalg. For dette har vi jo aldri gjort sånn tidligere. Så diskuterer vi vekk de tingene Gud hadde tenkt å gjøre. Men Gehazi, jeg er klar her. Men jeg er fri her. Og det han skulle gjøre, det var å legge staven på guttens ansikt. Og det står at Gehazi gikk i forveien og la staven på guttens ansikt. Men så står han, han våkner ikke stålen. Det er jo helt utrolig. Hva i verden er dette bildet på? Jo, staven, profetstaven, som Elisha legger over i Gehazis hender. Og sier, gå med den. Det er et bilde på korset, venner. Det er et bilde på Golgata kors. Og det budskapet han skulle gå med, det var budskapet om korset. Hør, venner, jeg taler om kraften. Jeg taler om barnet som kanskje har dødd på vår fang. Jeg taler om barnet som vi vil kjempe for. Men det er så merkelig. For vi ser at profettjeneren, han gjør noe her. Han bringte budskapet om korset. Han la staven over guttens ansikt. Men det var ikke nok. For det står, han våkner ikke. Ja, men Gud bedre meg, det er ikke budskapet om korset nok. Er det ikke nok at jeg vitner om min tro og forteller om min tro? Og vitner om Jesus? Jo, på en måte så er det brodden i alt vi gjør. Men det er noe mer. Det er noe mer. Når profettjeneren her kjente man hadde mislykkes, så hadde han prøvd å lege. Han hadde prøvd å vekke opp igjen. Bare med en stav over guttens ansikt. Kanskje han kjente på frykt, på redsel. Kanskje han kjente på frykt. Det kan være så mye han følte på. Men han tenkte, jeg går inn der. Det ligger en død gutter inne, så jeg går inn. Og jeg tror mange ganger, venner, at vi bringer frem et godt ord. Et godt vitnesbyrd om Jesus, men ikke noe mer. Ikke noe mer. Hør, venner. Ilden, brannen og kraften blir født i våre liv. Og dessverre så ser vi at ilden, brannen og kraften dør ut hos mange kristne. Hva sier menigheten? Hva sier Jesus til menigheten? I Efesus. Jo, at de går imot deg. At du har forlatt din første kjærlighet. Husk på hva du har falt ifra. Og omvend og gjør de første gjerningene. Vi har så lett for å bli komfortable, venner. Vi har så lett for å sette andre ting foran Herren og foran fellesskap med Gud. Vi har så lett for å sette andre ting foran hans vilje for våre liv. Hør, venner. Når Elisha kom til den døde gutten, så hadde han noe mer med seg enn bare ord. Han hadde ikke bare stav og la over guttens ansikt. Men det han brakte med seg, det var livet. Det var kraften i staven. Det var kraften i korset. Det var livet og kraften som kunne vekke den døde gutten opp igjen. Og det er der Gud vil ha oss, venner. Ja. Ikke bare noen få kristne, men hele høren, så ønsker han å ha oss inn i det. Han vil at vi alltid skal være med og demonstrere kraften i korset, venner. Bringe liv og forløsning til mennesker rundt oss. Bringe helbredelse. Bringe utfrielse. Det er der han vil ha oss, venner.
jeg synes Paulus er så ufattelig sterk i første kor 2. Jeg vet det var hos dere svaghet, frykt og beve. Min tale og forkynnelse var ikke med overtalende ord, men med ord fra menneskelig visdom, men ånds- og kraftsbevis. Og jeg tror det var merkelig å oppleve Paulus, men det var en gang. Og jeg tror han stod frem. Så var han gjerne redd og skjelven. Hvorfor? Jo, han var kanskje redd bare for at han skulle legge igjen en stav. Og jeg tror han kjente på ham. Gud, Gud i himmelen. La meg alltid få lov til å bringe livet. La meg alltid få lov til å bringe kraften i korset. Kjærligheten i korset. La den ilden du har gitt meg, Herre, få lov til å brenne for andre menneskers frelse og gjenopprettelse. Ja. Jeg tror det var hele hans liv. Ja. Det var hele hans ønske. Og jeg tror at vårt ønske skal være samme. Halleluja. Jeg bare takker deg, Herre, og priser deg, Herre, for at du er god. Jeg bare hyller deg, Kristus, far, for at du er så god. Og jeg takker deg, Herre, for at du fører oss inn på nye stier, Herre. Og jeg takker deg, Kristus, far, for at vi skal få se, Herre, en oppvåkning, Herre, av at en menneske blir frelst, at en menneske blir vekt, Herre, at en menneske blir utfritt, Herre. Vi skal få se, Herre, kraften i korset. Halleluja, Herre. Vi bare gjør det, Herre. Vi bare opplever deg og takker deg, Herre. Halleluja. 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 Jeg kjenner den hele ånden beveger seg her. Og hvis det er noen som ber på Norge, så de vil si, så vær for modig til. Halleluja. Jeg kjenner veldig sterkt av en av som ligger i luften her, det er noe som Herren drar frem. Frykt ikke, sier han. Sier han med det. Jeg vil utøse over dere i rikelig mål. Av min ånd, av min kraft, av min fulle, sier Herren. Det kommer en storm, sier Herren. Hvor mitt folk vil stråle. Dere vil vandre i kraft og autoritet. Og når andre frykter, vil dere stå, sier Herren. Reis deg og skinn ditt lys, mitt barn. Tiden for å leke er over. Jeg trenger at du demonstrerer mitt rike på jorden. Med medfølgende tegn. Trø ut og utfør mine befalinger. Og jeg vil backe det opp med min kraft. Mennesker vil bli helbredet. Lemmer vil gro ut. Mennesker vil bli fri. Jeg har gitt deg myndighet. Begynn å utøve den, sier Herren. Jeg øser min ild utover mitt folk. Ild! Ta imot! Drikk inn! Halleluja. Halleluja. Jeg må
så det kan ha fått ut. Seierstansen, Herre. Jeg bare gir deg, Herre. Jeg bare opphøyer deg og takker deg, Herre. Halleluja, Herre. Halleluja, Herre. Halleluja, Herre. Og jeg bare ber, Herre, for det folket som er her lenge fra. Ber at du fyller deg, Herre. Den enkelte, Herre, med den hellige ånds ild, Herre. Og lengst litt nær av deg, Herre. Halleluja, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for at vi skal oppleve, Herre, at det brenner en stadig lengst litt mer, Herre. En stadig